arrangerte Universitetsavisen en debatt om en fusjon som var på gang. Det var en fusjon knapt noen hadde hørt om, og det kom knapt noen på den debatten. Det var kanskje 40 stykker. Vi er litt flere i dag. Det er bra. Kveldens debatt skal handle om fusjon, men også om noe mer enn fusjon. Det skal handle om det nye NTNU. Nå er vedtakene fattet, eller ett vedtak rettere sagt. Det vedtaket kan teoretisk gjøres om, men det er veldig teoretisk. I praksis så er saken avgjort. Universitets-Norge, kartet over det, er tegnet om. Og NTNU blir landets største universitet. Er det bra? Det som folk er urolige. Man tenker, kommer arbeidsplassen min til å være en byggeplass, både bokstavlig og akademisk, i de neste 5-10 årene? Hvorfor NTNU kommer vi til å få om 5 år? Blir det et NTNU vi kommer til å kjenne igjen? Blir det et bra universitet? Hva er egentlig et bra universitet? Aksel Tjora er sosiologiprofessor. Han er bekymret for om forskning og undervisning kommer til å få i klassisk faglig tapning, kommer til å ha gode vilkår i det nye NTNU. Så er jo spørsmålet, er Tjora en nostalgiker, en som drømmer om et NTNU som aldri har vært? Er han en talsperson for alle middelmådige forskere som det selvfølgelig finnes ytterst få av NTNU, men i den grad det finnes, som da frykter for konsekvensene dersom en kommer til å legge øka vekt på målbar vitenskapelig produksjon. Vi får se. Gunnar Bovim er rektoren for det hele. Han er en fusjonstilhenger. Han er en fusjonspådriver. Han kom ut av skapet som sådan offisielt sett cirka et døgns tid før styret ved NTNU fattet sin beslutning. Styret, rektor Bovim, NTNU, som var det et konsern, er han mer opptatt av fagre ord som eksellens enn å la fagligheten få være strategisk styrende for hva NTNU skal satse på? Vi får se. Innlederne her får type 20 minutter hver til å legge frem sitt syn på saken. Straks de har sagt sitt, så kommer jeg til å gå ut i salen og gi ordet til dere, for vi vil veldig gjerne høre hva dere mener om denne saken, eller primært hva for spørsmål dere har. Vi prøver å fatte oss i korthet. Og så bare en påminning videre fremover. Når man tar ordet, så er det veldig greit at man presenterer seg med navn, og gjerne også hvor en kommer ifra. Aksel Tjora, du er på en måte utfordreren. Du skrev, du ga Gunnar Bovim 10 gode råd, som han ikke for så vidt hadde bedt om, men du ga han de likevel. Golvet ditt. Ja. Om sånne råd som man ikke har bedt om er de beste, om de er bedre enn de man har bedt om, det kan man jo av og til susse over. Grunnen til at jeg ga Gunnar Bovim 10 råd, det var jo et forsøk på å være veldig, veldig konkret på noe som jeg følte veldig sterkt på, og som jeg har skjønt at mange andre også føler sterkt på, som ansatte ved NTNU.
Jeg kommer ikke til å repetere de 10 rådene her. Jeg antar at det som står på tekst, det har vi alle lest som gode studerende. Vi leser pensum før vi kommer på forelesning. Og det her minner egentlig veldig om mine forelesninger. Det er litt den samme stemningen. Tett stemning, litt sånn jovialt, småprat imellom, gjerne noen øl på bordet og litt sånne ting. Så det er noe helt annet enn det Gunnar hadde på medisin. Han har ikke hatt foreleser om en stund. Men Gunnar, nå er det sånn på medisin, og tro meg. Og sånn er jo litt det som vi egentlig tenker. Litt det vi drømmer om, på en måte. Og det er litt der jeg skal komme litt tilbake til på en måte, inngangen min her. Men det starter på en måte med at vi vet at vi har noen ideer, noen drømmer om hva vi vil. Og vi har noen ideer om at en del av det kan vi få til. Det er alltid et sprik mellom hva vi drømmer om og hva vi kan få til. Men som regel så er det en idé at vi kan på en måte, minke det spriket. Derfor så beholder vi de drømmene. Og når det gjelder NTNU, så er en av de drømmene som Gunnar og jeg, og som alle jeg har snakket med, i alle fall har felles, også de som er utenfor NTNU, de som er opptatt av det i kommunen og videre, man er opptatt av et levende universitet. Et universitet som er solid faglig, som driver i god, ikke bare undervisning, men læring. Altså med aktive opplegg som gir studentene mulighet til å være aktive lærende i en læringsinstitusjon som har et variert sett av undervisningsformer og opplegg, eksamensformer og den type ting. Og som har en forskningsbasert undervisning. Og det sier vi veldig ofte. Men hva ligger det i det? Jo, i det så ligger det at når vi har våre forelesninger, våre øvingsopplegg, våre kollokvier, når vi har veiledninger, så trekker vi på den forskningen vi gjør, og vi trekker på forskningen som våre kolleger gjør, både lokalt, nasjonalt, internasjonalt. Så som fagpersoner, som professorer, førsteamanuenser, alle vi som har veilednings- og undervisningsansvar, vi trekker på forskning i vår undervisning. Det er på en måte basisen for universitetet. Så er det viktig at vi også gjør forskning. Og jeg mener at det er også viktig at vi gjør forskning som er så tett på det vi underviser, til at vi innimellom kan dra studentene med i vår forskning. Det gjelder særlig på mastergrad og selvfølgelig på PhD, men også på bachelor. Og jeg driver også med noe jeg kaller undervisningsbasert forskning, hvor jeg lager forskningsprosjekter for et kull av studenter, så gjør vi forskning sammen som en del av metodekurs på master, for eksempel. Hvor hele forskningsprosjektet hviler på studentene. Men det er en del av det samme, på en måte, kombinasjonen av forskning og undervisning. Min bekymring er at mye av den essensen som på en måte ligger til grunn for det, altså essensen i det faglige ved universitetet, er i ferd med å forsvinne, fordi at så mye tid brukes til å skrive søknader, til å holde på med å svare på forespørsler ovenfra, som handler om å måtte få noen midler for å gjøre en liten endring på et undervisningsopplegg, for å få 150 000 for å leie en Vitas for å gjøre noe småjobb på forskning, at den type ting blir så byråkratisert at vi slutter å gjøre det. Og at maset om Horizon 2020 og penger fra forskningsrådet ødelegger på en måte, den drivkraft som ligger internt i alle forskerne og internt i forskningsmiljøene, som er rent faglig. Og utfordringen er å ta vare på det rent faglige og la det få lov å drive universitetet. Og min kritikk da til direktoratet, det er at for mye kommer ovenfra. Satsingsrådene ved NTNU blir veldig ovenfra styrt. Selv om man bygger de opp tematisk med mye innspill nedenfra, så blir de ovenfra styrt. Alle prøver å få putte seg selv inn i et eller annet tema som gjør at det er lettere å få tilgang til forskningsmidler. Alt dette gjør at vi går i takt med noe som er sentralt bestemt. Og det betyr at de av oss som velger å gå utakt blir mer og mer marginalisert i systemet. For de av oss som står stødig, som meg som har en fast stilling, så kan jeg velge å gå i utakt og få noen sånne fattige vitasmidler her og der, og jeg er jo karre meg til det, men gjør ganske mye forskning på egen hånd. Og det går greit. Jeg er ikke avhengig av en lab eller en veldig avansert oppsett for å gjøre mye av min forskning, så jeg kan gjøre min forskning helt alene. Det går faktisk an. Det er ikke alle som kan det,
Mange er avhengige av en lab, av et stort oppsett som koster mye penger. Så den forskjellen er litt viktig. Det er ikke alle som holder på med naturvitenskap, eksperimentelle oppsett innenfor medisin og lignende, som krever millioner av kroner for å komme i gang med forskning i det hele tatt. Noen av oss kan gjøre det ved å sette oss ned på kontoret og tenke lange, gode, konstruktive, kreative tanker. Og jeg mener at det er viktig at universitetet tar vare på den type aktivitet. Jeg mener at det her ikke er et debatt om fusjon. For meg er fusjon en, på en måte, en helt grei ting. Ja vel, vi fusjonerer, så gjør vi det. For meg er innholdet i fusjon det viktige. Og prosessen som førte til fusjon er problematisk. Hvorfor er den problematisk? Jo, fordi at prosessen som førte til fusjon, hvor alle ansatte i styret ble nedstemt, det indikerer en forferdelig stor feil ved NTNU. At de ansatte har alt for lite bestemmelse på de prosessene som gjør. Og hvorfor skal de ansatte ha bestemmelsene? Jo, det baserer seg på hele grunnlaget for på en måte, de vestlige universitetene, fra Humboldt-universitetet 1810, at det er det faglige, det er dannelsen, det er det konstruktive fagutviklingen som er basisen. Og hvis ikke den konstruktive fagutviklingen er basisen for de beslutninger som tas, også på sentralt hold, så tror jeg at vi ender i en smørje som preges av markeder, byråkrati, new public management, og rett og slett bare tøys og tull. Mats Alvesson skrev en artikkel. Mats Alvesson skrev en artikkel for det er 3-4 år tilbake, tror jeg, som heter, Mats Alvesson er en organisasjonsforsker i Sverige. Han skrev en artikkel som heter From Research to Research and Back Again. Og det han legger i Research, Return on Investment. Og det han er bekymret for er at på en måte vi slutter å forske på det som er faglig viktig. Vi forsker på det som EU, forskningsrådet og eventuelt andre ber oss om å gjøre. Og da slutter det å være en forskjell mellom oppdragsforskning og det universitetene driver med. Og det er det siste, universitetene er det siste faglig finansierte institusjonen i Norge og stort sett overalt ellers, som har en faglig uavhengighet, som kan jobbe på rent faglig grunnlag. Vi er nødt til å ta vare på det, hvis ikke så er det ingen andre som gjør det. Og jeg er ikke kritisk til fusjonsprosessen, men det er viktig. Altså, jeg er kritisk til fusjonsprosessen, men fusjonen som sådan kan, tenker jeg, at vi kan få til ved å ta vare på det. Men da må vi ta vare på det som er spesielt for universitetene. Bare en siste lille ting. Fordi at Mats Alvesson skrev også nylig en bok som har en endre spissere titel, som jeg håper ikke blir så sant som det har blitt noen steder i verden. The Triumph of Emptiness. Tomhetens triumf. Jeg håper at vi ikke har et tomt universitet om 15 år. Takk. Gunnar Bovim. Nå har du 8 minutter. Vær så god. Først, Tore, takk for initiativet. Jeg synes det er strålende å se at så mange tar turen på kveldstid. Jeg tenker at det vitner om noe av det du sa, at du putter ikke de ordene på det, men altså, vi er mer enn gjennomsnittlig opptatt av arbeidet vårt. Vi er mer enn gjennomsnittlig opptatt av innholdet, og vi er mer enn gjennomsnittlig opptatt av at vi skal videreutvikle det. Det er en stor kraft, og den kraften synes jeg vi ser når vi ser at vi blir så mange. Jeg synes også, Aksel, at det er, du representerer ved å ta de initiativene du har tatt, også en interesse som jeg og hele, alle som driver med det arbeidet vi gjør nå, er opptatt av. Fordi at vi er enda, altså vi er i hvert fall like mye opptatt av at vi har et samfunnsoppdrag. Og det samfunnsoppdraget, det går på at vi skal utdanne kandidater som er i stand til å bidra i samfunnet vårt, og vi skal drive en forskning som gjør at vi utvikler kunnskapen i samfunnet. Noe av den kunnskapen er ganske umiddelbart nyttig, noe av den er ikke umiddelbart nyttig, men alt som driver kunnskapen fremover er i seg selv nyttig. Og for meg er samfunnsoppdraget vårt, det er en alvorlig greie. Samfunnsoppdraget vårt er ikke noe vi tuller med. Samfunnsoppdraget vårt er en alvorlig greie. Og jeg merket meg jo din fremstilling av fusjonsprosessen, og jeg tenker at ja,
Jeg tror det rett å si at i den saken så har jeg, og jeg tror de fleste i ledelsen, tvilt seg frem til de synspunktene vi endte opp med. Og det er, og en del sier at ja, men jeg har aldri hørt en begrunnelse for den fusjonsprosessen. Jeg skal dra en kort versjon av begrunnelsen, fordi at jeg tenker at der er i hvert fall en begrunnelse. Jeg har jobbet mye i helsefagene og drevet i helseinstitusjonen nå i 8 år, og da har jeg merket meg at det er pussighet at vi får utdannet leger fra NTNU, og så får utdannet sykepleier fra HIST, og når de kommer ut nyutdannet, så har de aldri møtt hverandre før. De kjenner ikke kompetansen sin til de andre, og når vi ligger i sykesengen midt mellom dem, så lurer vi på, er dette et perfekt team, eller er det ikke det? Vi som utdanningsinstitusjon har gjort forsøk, men vi har ikke klart å legge autoritet nok i det sammen med mellom NTNU og HIST, til å bygge en felles kultur i å forstå helsetjenesten som et hele. Samme typen argumentasjon mener jeg at vi kan tenke oss at det er noe fragmentert i økonomi- og ledelsesmiljøene våre som vi kan holde sammen til en større faglighet for studentene og for forskningen og for utviklingen og for innovasjonen vår. Jeg tror også at vi kan gjøre det hvis vi tenker oss et elevforløp fra 1. til 13. klasse. Det skal ikke være preget av samme faglig ideologi, men det skal kunne preges av en helhetlig tenkning som vi utvikler i helhet, og som fremstår i dag for mye fragmentert og for skilt. Og det siste og det største er selvfølgelig teknologimiljøene våre. Vi er det eneste store nordiske teknologiuniversitetet som ikke har 3-årig teknologiutdanning. Det har alle de andre. Vårt nasjonale teknologimandat blir jo imøtegått av de som har 3-årig teknologiutdannelse ved å si at ja, dere har ingen kompetanse på det vi driver med, for dere har bare 5-årig integrert. Og så er jeg opptatt av at 5-årig integrert teknologiutdanning hos oss er en kjempeviktig utdanning som er veldig god og som kan videreutvikles bedre, men den skal stå som 5-årig. 3-årig blir et supplement til det. Og da tenker jeg at det femte argumentet for, det var 4 argument for fusjon med HIST. Det femte er at hvis vi ser oss ut av vinduet og ser hvordan man bygger universitets- og høyskolearealer i denne byen, så vil man ha observert at Helge Klungland, som er rektor på HIST, og jeg, vi reiser på annethvert fly til Oslo og ber om hvert vårt bygg. Og det er ikke helt samkjørt, for å si det veldig mildt. Og det vil våre barnebarn lure på. Hvorfor har vi ikke bygget en mer helhetlig tenkning om campus? Og med den utviklingen som skjer, så tror jeg også vi skal erkjenne at det ville være et spørsmål om ønsker vi 1 eller 2 universitet i Trondheim på litt sikt. Jeg merker meg at du sier at du ser at det også er muligheter i en fusjon. Det tror jeg det er. Og jeg tror vi kan samkjøre studietilbudene bedre, og jeg tror vi på sikt også får en bedre forskningsstyrke. Og hvorfor så Gjøvik og Ålesund? Ja, det har en teknologibegrunnelse. Vi inviterte alle teknologiutdanningene til Trondheim. En del av dem sa at vi ønsker fusjon med dere, og vi har hatt samtaler med dem. Og vi ser at Ålesundsmiljøet er blant landets aller beste i maritim forskning. De har næringsklyngen rundt seg. De har en kontaktflate som vi ønsker å fordele i, og de ønsker å være sammen med oss. Gjøvik er, jeg tror det er rett å si, veldig sterk på hele informasjonsteknologiområdet, men er blant Europas aller beste på informasjonssikkerhet, som vi har interesse i. Og det er også en næringsklynge i nærheten som er viktig i den sammenhengen. Derfor så tror jeg at den fusjonen vi nå gjør, hvilket også oppdraget egentlig var, den kommer til å gi oss bedre kvalitet på det samfunnsoppdraget vi har. Så er det sånn at fusjonen er jo ikke gjort ved at det gjøres et vedtak. Fusjonen starter nå, og vi begynner å arbeide, og vi setter sammen en mye arbeid på det, og derfor er jeg opptatt av at nå må vi være aktive sammen. For jeg tror ikke at de beste ideene til hvordan det gjøres skapes på rektors kontor. De beste ideene til hvordan det gjøres skapes rundt i fagmiljøene, nettopp for der eies den faglige identiteten og den store faglige virksomheten som kan bringe oss fremover. Så er det noen som har sagt, ja, men disse begrunnelsene for disse fusjonene, de vil jo ikke støtte en aktivitet rundt disiplinfagene. Jeg er veldig stolt av at NTNU har sterke disiplinfag. Og noe av attraksjonen ved NTNU fra høyskolene er nettopp at vi har sterke disiplinfag som utvikler seg på sin egen identitet. Driver forskning på eget initiativ, putter faginnhold i det, og bidrar til at vi får en større og bredere basis å stå på.
det mener jeg også vi kan utvikle videre, og vi kan absolutt se at det en attraksjon som ikke bestritt av de andre, men som ønsket av de andre. Så var det et av rådene dine, Aksel, det var at jeg skulle slutte å snakke om tverrfaglighet. Nei. Det kommer jeg ikke til å gjøre. Det var ikke et råd. Det var at man skulle slutte med mantra om tverrfaglighet, og det noe helt annet. Altså, nå det mange som mener at hver gang jeg åpner munnen, så kommer jeg med et mantra. Sånn at jeg har et problem med det. Men jeg kommer til å snakke om tverrfaglighet, fordi at det ligger i vårt mandat. Og jeg tenker innenfor energiområdet. Sånn. Vi har et stort forskningssenter som heter Senses, som bringer masse samfunnsvitenskap og humanistisk kunnskap inn i energifeltet. Europeisk enestående, kjempeviktig for hvordan Europa skal gå fremover på det. Vi har mye annen god tverrfaglighet, som jeg mener kjempeviktig og kjempegodt bidrag i samfunnsoppdraget vårt. Og så stiller jeg spørsmål om forskningstid. Jeg må si litt om forskningstid. Nei, det spørsmålet har jeg aldri stilt. Du sier noe om at jeg oppfatter at du, som meg, opptatt av at vi skal beskytte forskningstiden. Forskningsinnholdet jeg opptatt av. Ja. Og der forskningsinnholdet formes jo av de som forsker. Og det at vi har et forskningsmulighet i norsk universitet jo ganske unikt i Europa. Det ingen europeisk universitet som har en sånn mulighet til fri forskning basert på ikke-søknad som vi har. Og det må vi huske på, for det ikke opplagt i dagens diskusjon. Jeg har brukt mye tid på Stortinget den siste måneden. Og det diskusjonen går om der, det for så vidt forskningstid, men med motsatt fortegn. Det som jeg opptatt av at vi må forvalte den forskningsressursen vi har på en god måte, sånn at vi får mest mulig innhold ut av den, sånn at den brukes mest mulig effektivt. For det også vår beste måte å sikre at den ressursen som vi veldig enige om kan bevares ved vårt universitet. Og dessverre så ikke det en selvfølge, og det nok det min politiske aktivitet å arbeide litt med det. Resten skal jeg ta under debatten. Tore, kan jeg få en replikk på det med tverrfaglighet? Nei, du skal få replikken med en gang etterpå, men jeg vet at hvis jeg slipper dere til nå, så er det ikke sikkert at vi får plass. Du skal få ta den replikken ganske snart, Aksel. Men aller først, Albert Collett, funker mikrofonen din? Teste. Det er bra. Den funker. Ja, Albert er mikrofongutt i kveld. Han skal først til Heidrun Åm. Jeg har nemlig bestilt et spørsmål for henne. Heidrun var blant brevskriverne. Hun er da soknet til Institutt for tverrfaglige kulturstudier, og du var en av de som skrev lesebrev i Universitetsavisa i går. Du har et spørsmål. Ja, altså dette spørsmålet har jeg nå endret sikkert 10 ganger de siste 20 minutter, men... Men det var litt artig at Universitetsavisen presenterte vårt innlegg i går som frontalangrep på rektor, når vi etter forrige poengene var at vi uttaler oss mot personifisering. Så vårt innlegg var egentlig et innlegg om struktur, og det også noe jeg ser her nå, kanskje at det et forskjell mellom på hvilket nivå dere argumenterer. Altså jeg mangler litt noen statement-stilling. Dere hører det, ikke mitt språk egentlig å snakke. Hadde ikke hørt at noen posisjonerer i forhold til noen prinsippspørsmål. Altså, hvem for eksempel skal egentlig bestemme i så store endringsprosesser på et universitet? Altså, vi har hørt veldig mye fra rektoren sin side om medvirkning, dialog, og at alle synspunktene skal komme på bordet. Men jeg spør meg som statsviter, hva skjer da med alle synspunktene som har kommet på bordet? Hvem det til slutt som egentlig bestemmer, og hvem som skal da den avgjørelsen til slutt? Og jeg tror at det kanskje her ulike synspunkter mellom Aksel og deg, og jeg hadde gjerne sett at dere tar litt mer stilling om hva medvirkning og medbestemmelse på et universitet egentlig betyr. Gunnar Bovien. Takk. Veldig ekstremt tabloid oppsummering av spørsmålet. Hva skjer med all medvirkningen?
Ja, altså, jeg tenker at det er ulike arenaer og ulike spørsmål som dreier seg om medvirkning. Den viktigste medvirkningen er jo det som skjer i at vi har utviklingsprosesser som pågår, og utviklingsprosesser som beveger seg i retninger som vi ønsker, og som er veldig varierte. For eksempel i faglig organisering, for eksempel i hvordan vi innretter utdanningen vår, og hvordan vi innretter forskningen. Så er det i en del tilfeller, altså i noen tilfeller, og jeg vil tro at du sikter til fusjonsvedtaket for eksempel, så blir man stilt overfor valg som er enten ja eller nei, slik eller sånn. Og dette i Norge så bestemmes jo det av det demokratiet som vi går til valg med hver gang vi velger et nytt storting. Hver gang vi får en ny regjering, så setter det demokratiet rammeverk for hvordan sånne bestemmelser skal vedtas. Så er det min oppgave når det utvikles saker til styret og være rundt i organisasjonen. Og tro meg, vi var ganske mye rundt i organisasjonen før vi kom frem til det fremlegget og den saken. Og det som var helt åpenbart var at i organisasjonen vår så var det ulike syn på hva man ville anbefale. Det var jo flere muligheter, men det var ulike syn. Aksel Tjora, er du fornøyd med medvirkningen som har vært? Nei, jeg er super misfornøyd. Det er noen ting som gjør meg dritforbanna. Og det man kommer over når man sitter på universitetsavisen og surfer litt rundt, ser på det campus-greien sånn, så dukker det opp for eksempel et brev som er vel stilet fra rektors kontor ved eiendomsavdelingen, datert 3. mars, hvor det går en slags redegjørelse for prosjekter, og det er til styret, jeg tror det var 3. mars det var. En redegjørelse til styret, og hvor det er listet opp en del sånne prosjekter knyttet til campusutvikling. Et som heter byplan, et som heter campusfunksjoner, et par til. Er det noe i fjor? Nei, det her, jeg kommer over det ganske nylig. Egentlig spiller ikke stor rolle om det var i fjor eller i år. Det kan ha vært datert 3. mars i fjor, det skal jeg ikke si helt sikkert. Men jeg blir dritforbannet når jeg kommer over sånne ting. Hvorfor det? Jo, hvorfor er ikke det synlig for de av oss som er langt over gjensynet interessert i den type ting? Altså, hvorfor er det ikke sånn at det finnes en mulighet å melde seg på og si at det her har jeg interesse for, det har jeg faktisk fagkunnskap om? Det finnes ganske mange folk rundt omkring på NTNU som har spesifikk fagkunnskap på ganske mange av de prosessene som NTNU jobber med i sin planlegger på mitt institutt. Så sitter høvvis av folk som har peiling på organisasjonskultur, på strukturer, på statsvitenskap, på sosiologi, på tverrfaglig kulturstudie, sosialantropologi, siste folk som forsker på organisasjoner. Jeg forsker ganske mye på det med fellesskap, hva som genererer fellesskapsopplevelse blant annet. Det er ikke helt irrelevant for NTNU. Og det er noe med hvor på en måte er de stedene hvor man kan si, ja, hei, her kan jeg komme et innspill. Jo, jeg kan skrive en kronikk i adresseavisa. Kronikkplassen i adresseavisa har blitt den plassen hvor du kan lufte på en måte at jeg vet om noen ting som kanskje noen andre er interessert i. Og da er det stort sett andre enn NTNU som svarer. Og så kan man eventuelt bruke universitetsavisa. Okay. Men Tjora, ja. La meg avslutte det. Fordi at hvis det er sånn som rektor sier at jo, rektors stab går rundt og plukker folk og får opp meninger, det er ikke medvirkning, for det er ingen av oss ser de der. Ja, innmellom ser vi folk som lusker rundt. Det er nesten det samme som når du jobber i en industribedrift, og så ser du de McKinsey-folk med svarte dresser lusker rundt. Det eneste vi vet er at nå kommer noen til å bli oppsagt. Okay. Sånn kan vi ikke ha det på et universitet. Bovim, det å gå rundt og prate med folk er veldig bra, men medvirkning er det vel kanskje ikke, strengt tatt. Ja, altså jeg betrakter det som medvirkning også når vi har et sånt møte som dette. Vi har fagkunnskap om medvirkning på universitetet, spør oss. Ja. Helt enig, og vi spør, og det som jeg synes er interessant, det er at jeg sitter og ønsker at folk skal bidra. Vi prøver å sende ut forespørsler, og i andre enden sitter det folk som ikke har hørt de forespørslene. Så jeg er enig med deg i at vi har et problem i hvordan vi klarer å engasjere de rette folka på et riktig tidspunkt. Jeg opplever det som en stor utfordring hos oss, og det er, jeg tror ikke det på noe sett eller vis, og ikke på noe sted i vår organisasjon, er manglende vilje. Men det er et eller annet som gjør at vi har manglende evne. Det er jeg enig med deg i. Og jeg tenker det gjelder nå, for eksempel, når vi setter sammen arbeidsgrupper til fusjon, så ønsker vi at det skal komme mange inn, som alle som ønsker å bidra, ønsker vi skal ha en plass i det arbeidet. Vi bruker informasjon på
på ledermøter. Vi informerer gjennom nettsiden vår. Vi prøver å nå ut på alle vis. Men det er på en måte ikke... Altså det er et eller annet som gjør at vi ikke klarer at du som sitter i andre enden av den linjen ser når det er relevant for deg å melde deg, og jeg ikke ser når det er relevant for å spørre deg, for å si det sånn. Så det dilemmaet, det er jeg helt enig med deg i, og jeg trenger veldig godt gode råd på hvordan vi gjør det bedre. Tora, for 7 måneder siden så arrangerte altså Universitetssykehuset denne nevnte debatten. Det var på en måte et av de innledende startskuddene til diskusjonen som gikk. For cirka en måned siden, så skrev du en kronikk i Adressa og i Universitetsavisen. 6 måneder. Det var ikke imponerende rask reaksjonstakt, det var det vel? Var det om fusjonsprosessen, den debatten? Ja, det var om fusjonsdebatten. Men min kronikk var ikke om fusjonsprosessen, min kronikk var om faglighet. Så det er en helt annen ting. Og til det du undres over, Gunnar, det skrev Alvin Goldner om i 1957 og 1958, hvor han skrev om ulike universitetsorganisasjoner, hvor det er bygd opp av et hierarki som er i hovedsak administrativt, men hvor det faglige beveger seg langs andre linjer. Det beveger seg ikke langs hierarkiet, det beveger seg langs en type, det han kaller en kosmopolitisk orientering, som er en faglig orientering. Altså hvor vi som er professorer eller forskere eller andre fagansatte, vitenskapelige ansatte, jeg er ikke så opptatt av nødvendigvis hva som skjer på institutt og fakultet og NTNU. Vi er egentlig mer opptatt av hva som skjer innenfor vår spesialitet forskningsmessig, både i Norge og internasjonalt. Og det har følgende konsekvens, at du kan ikke kanalisere en forespørsel nedover i linja. Du kan ikke kanalisere en forespørsel til dekanene og så til kontorsjefene administrativt. De må åpnes på helt andre måter for å nå fagpersoner. Og hvordan gjør vi det? Det gjør du ved å åpne opp og åpne invitasjoner. Du gjør det ved å gå på forskningsgrupper på de ulike universitetene. Og jeg antar at rektorstab har en del arbeidskraft, sånn at man kan både ha personer som faktisk henvender seg litt mer åpent på instituttnivået, eventuelt forskergruppenivå. Men man kan ikke gå bare nedover, det er mitt poeng. Veldig mye stopper på fakultetet, for fakultetet er en veldig frikoblet nivå fra instituttene, sånn som det er i dag. Og det handler om at fakultetene ikke har en fagstab, det er en administrasjon. Det tror jeg er ulikt på ulike fakultet. Men, og jeg tror det vil fremtone seg litt ulikt hvor i organisasjonen man sitter. Men det er, altså jeg tror du har rett i at vi kan skjerpe oss på å gjøre mer, hva skal du si, etterforskning for å finne de rette folka. Men det er ikke helt opplagt enkelt. Og tro meg, det er ikke sjelden vi virkelig prøver å finne ut hvem er det som har fagkompetanse på dette på NTNU, og vi ikke klarer det. Sånn at det er ikke helt superenkelt. Ok. Vi skal oppholde oss litt ved medvirkning og demokrati. Det her handler om fusjonsprosessen som da fører frem til den nye NTNU. Og Gunnar Bovim, vi kan vel innrømme nå at de ansatte ble overkjørt i styremøtet da de gikk imot fusjon i blokk, da de ba om å få legge frem sine synspunkter i et felles fremlegg og fikk ikke lov til det. De ville legge frem en felles presentasjon av sine standpunkter, og styrleder ga de ikke lov til det. Og de stemte i blokk imot fusjon, og de ble nedstemt. Det var vel overkjøring, eller? Altså, jeg kjenner meg ikke igjen i at de ikke fikk legge frem sitt syn, for de la jo frem innlegget sitt. Sånn, det kjenner jeg ikke meg igjen i. Men jeg kjenner meg igjen i at det var et mindretall av alle ansatte representantene. Det synes jeg er en belastning ved det vedtaket. Det er en ulempe for arbeidet vårt. Men samtidig så er det sånn at min opplevelse da jeg la frem saken var at i organisasjonen så var det klart ulike syn. Uansett når jeg la frem saken til styret så ville det være noen fagmiljø som syntes at dette var et rett fremlegg, andre fagmiljø ville synes at det var et feil fremlegg.
da blir det min oppgave å vurdere for min del hva mener jeg den rette måten vi best løser samfunnsoppdraget på. Og så har styret, så er det jo ikke sånn at eksterne styrerepresentanter ikke vil NTNU vel. Det er sånn at vi har eksterne styrerepresentanter som i stor grad er interessert i og kompetent på å si hva som er deres syn på hvordan NTNUs utvikling skal være. Og sammen med studentene så var det da et flertall for å gjøre fusjon som jeg har skissert. Og min oppgave er da å legge til rette for at vi får en god prosess, for, som jeg sa. Fusjonen er ikke gjennomført ved det vedtaket. Nå skal vi gjøre en stor faglig arbeid for å få den fusjonen til å bli så stor suksess som den har potensial til å bli. Nå skal har vi medvirkninger fra salen. Jeg heter Nora Levold. Jeg traff deg på Dragvoll for ja, en måneds tid siden, eller når du var der. Jeg skal spørre om noe av det samme, for du redegjør jo for omtrent det samme. Det er ikke enkelt med medvirkning. Det kan være. Det som er bra med Aksel sitt innlegg var at det var konkret. Jeg skal være konkret. Du trenger hjelp for å få til medvirkning. Jeg skrev en mail til dekanen min den 18.3, samme dag som det var et møte i styringsgruppa, og der skrev jeg at jeg ser av sakslista at de tre viktige sakene henvises det til notater, se notat. Jeg leter rundt på nettsida, jeg finner ikke de notatene. Så ber jeg min dekan om å sende meg lenka dit. Det tar en god stund, og så får jeg beskjed fra dekanen at hun har sendt min henvendelse videre til jeg skal ikke akkurat si navn, men til sentralt hold. Og der står det i svaret som jeg har fått av, prosjektledelsen har valgt en policy hvor sakspapirer legges ut samme referat etter at alle møter er gjennomført, både i styringsgruppa og i prosjektgruppene. Så der, litt tips. Det går an å få til medvirkning. Ja. Jeg er ikke uenig i at vi skal være åpne på saksfremleggene, og jeg er ikke uenig i at vi skal ha en god prosess i forkant. Så det er jeg helt enig med. Da har vi et spørsmål til fra mikrofonen, Albert. Ja, ok. Hei, jeg heter Hilde Refstø og stipendiat ved geografi. Jeg er både enig og uenig med det Aksel Tjora sa. Jeg tror ikke det handler bare om at man ikke hører forespørslene. Det er jo veldig klart, sånn som saksprosessen ble behandlet i styret, at man gikk imot de rådene som kom fra ansatte. Og det er heller ikke sånn at det her begynner å ende med saksprosessen. Det er jo del av en større utvikling når det gjelder universitetsdemokratiet. Og vi ser jo mye av det samme når det gjelder sammenslåingen av institutt som er diskutert hos oss, at ansattes råd blir ikke tatt i betraktning. Så ja, det handler om at man har gode plattformer å møtes på, men det handler også om å faktisk høre på det som da blir sagt. Jeg skal, ja. Det var en, han har en til at. Skal bare levere videre? Greit, gjør det. Ja, Harald Eliksen er på Institutt for Marin Teknikk. Jeg er instituttleder der. Og jeg må jo bare si som sant er at vi var for fusjonsprosessen. Og vi var det på et faglig grunnlag. Fordi vi ser store synergier i samarbeid, spesielt med høyskolemiljøet i Ålesund og så videre, som er viktig for oss da, og vår aktivitet. Men vi følte oss på ingen måte sikker på utfallet. Vi følte ikke at dette her var gjort låst på forhånd gjennom at posisjonene var tatt og så videre. Og vi prøvde jo etter vår beste evne å påvirke prosessen gjennom de kanalene som var tilgjengelige. Altså allmøte for eksempel og innlegg i beskriving i universitetsaviser og forskjellige. Og jeg har så jo på den der rådene dine, jeg husker jo ikke helt det rådene dine, men det var noe om allmøte som en uegnet form for medvirkning.
Det er mulig at det finnes andre former for medvirkning, men i alle fall så synes jeg at allmøte er en veldig god måte for medvirkning, hvis man ikke står frem på et allmøte, akkurat som vi gjør nå, og sier det vi mener, så synes jeg det bør man kunne gjøre, altså, men hva som selvfølgelig skjer med det etterpå, så videre, der kan man jo diskutere prosesser og alt dette der. Men det jeg synes... vi kan helt sikkert stille oss et spørsmålstegn på ved prosessen, om den ikke var optimal, den var styrt og utenifra, den var kort, rask tid og så videre, og man måtte ta en beslutning veldig raskt. Men nå er den beslutningen tatt, og så finner jeg litt lite diskusjon om selve beslutningen, altså hva nå? Hva gjør vi nå på universitetet? For nå jeg kom hit for å høre om fusjonsprosessen, og så ble jeg litt forvirret, da, for nå har jeg hørt om en hel masse ting. Vi har jo diskutert mer sånn grunnleggende ting ved universitetet, hvorvidt vi skal søke eksterne midler og EU og så videre. Jeg er jo ikke med der heller, fordi at vi søker mye om eksterne midler. Og jeg selv i min forskning har følt det som svært skolerende, å søke om eksterne midler, altså det å søke forskningsrådet om midler for senter, for excellent senter og innovasjon og sånne ting, det er krevende. Og du får internasjonalt bedømt gjennom referiordninger og så videre, og det er ikke noe sånn at du får de midlene billig, men når du får dem så er det fordi at du har vunnet fram i en konkurranse. Og det føler i hvert fall vi som svært anerkjennende og svært motiverende for miljøet. Og det har skapt en god ånd, og en god lagånd og så videre. Og jeg forstår ikke at vi ikke skal jobbe i en slik retning, for jeg må ha litt vann. Tross alt fra Marie. Halsen. Nei, altså vi... Det er jo begrenset med midler, så uansett hvor godt finansiert det universitetet er, så vil det være begrenset med midler. Vi vil jo ha det akkurat den samme kampen internt, egentlig, om begrenset midler. Det er alltid begrenset. Ja. Så jeg får fatte meg i korthet. Så jeg er liksom ikke helt med på fundamentet da, i en del av diskusjonen sammen med tverrfaglighet. Vi har kjempestore globale utfordringer. Det er mat, klima, energi og så videre. Vi jobber med saken fra teknologi, men vi greier ikke å løse dette med teknologi alene. Vi må samarbeide med naturvitenskap, vi må samarbeide med samfunnsvitenskap og så videre for å komme frem til de gode løsningene. Og det er jo nettopp der disse satsingsområdene har en funksjon. Så jeg er veldig sånn, jeg lurer på om jeg er på samme universitetet nesten. Som det som blir beskrevet her. Aksel Tjore, er du og Harald Ellingsen på samme, i det samme universitet? Jeg har ingenting imot tverrfaglighet. Altså, jeg er utdannet sivilingeniør i datateknikk og Indøk, og jobber veldig mye med medisinsk helserelatert forskning utenfor samfunnsvitenskapelig perspektiv. Nå jobber jeg veldig mye sammen med arkitekter og byplanleggere knyttet til mer urban sosiologi. Så jeg tror jeg kan, så jeg har en sivilingrad, en hovedfag i sosiologi, en doktor i sosiologi. Jeg tror jeg kan betegne meg som tverrfaglig. Jeg har ingenting imot tverrfaglighet. Og det er derfor jeg sier at det er mantra om tverrfaglighet som er problematisk. Vet du hvorfor det? For det du sier er helt riktig. Man jobber tverrfaglig for å løse problemer, men hvis premisset er tverrfaglighet, så har vi et problem. Og hvis du ser på en del av de utlysningene som er på NTNU, nå så er det sånn at jo, et krav er at prosjektet må være basert på to fakulteter. Men det er jo helt latterlig krav. Kravet må jo være at hvis det krever flere fakulteter for å løse prosjektets problemstilling, så må du forankre det flere fakulteter. Man kan ikke si at man skal på en måte foreskrive løsningen før man blir enig om hva spørsmålet er. Og det er jo det samme som du har fusjonsprosessen. Vi må være såpass oppadgående forskere at vi greier å stille et spørsmål før vi hopper på en løsning. Og hvis løsningen er tverrfaglighet, hva er spørsmålet? Vi kan ikke holde på sånn. Og det gjør at personlig, og mange med meg, mister lysten til å skrive en del søknader nettopp fordi at okay, nå må vi leite oss frem til fakultet som vi kan finne sammen for å skrive egentlig det som kunne vært et rendyrket veldig godt sosiologisk prosjekt.
Men vi kan ha sånn. Bare si meg bare en ting til, for du hadde et annet poeng også. Og det sier at vi konkurrerer med hverandre. Og så det andre problemet at det her er nullsumspill. Ikke sant? Vi er jo hvis du har internt på NTNU, hvis man setter i gang søknadsprosessen internt på NTNU, så tildeler du et visst antall penger uansett om du har en stor søknadsprosess eller om du har en tildeling på basis av andre prestasjoner som er gjort rundt i fagmiljøene. Eneste forskjellen er at ved å lage en utlysning og med søknadsprosesser, så ber du høvvis av folk å sette seg ned og konkurrere med hverandre. Hvor noen vil være vinnere, noen tapere. Vanligvis i forskningssammenheng så er det 10% vinnere og 90% tapere. Det vil si at veldig mange brenner av veldig mye tid som de kunne ha brukt på andre ting. Jeg er enig med deg at det kan være lærerikt å skrive søknader, men det er også veldig lærerikt å forske. Ja. Før vi går videre i debatten, du skal få en replikk, Bovim. Aller først, bare kom på, det et spørsmål som jeg egentlig brenner inne med når det gjelder Aksel Tjora. Hva kvintessensen i din frustrasjon? Det går helt klart fram hvis du har lest den første kronikken som stod i Adresseavisen før påske, og også Universitetsavisa. Den heter «Bort fra det faglige Adresseavisa og farvel til det faglige Universitetsavisa». Og spørsmålet jeg stiller, er vi på vei til universiteter hvor det faglige essensen i universitetene er i ferd med å forsvinne mellom fingrene på oss? Gunnar Bovim, du kan få svare på det. Jeg tror ikke vi er det. Jeg tror ikke vi er på den veien. Jeg tror snarere tvert imot at vi er sammen, så vil samfunnsoppdraget vårt fremover, som det er i dag, være annerledes enn det var for 50-100 og i 1810. Vi har et annet samfunnsoppdrag enn man hadde i 1810. Da hadde man Humboldts universitet, det var et lite universitet i en stor befolkning. Det var en andelsmessig liten, nå har vi utviklet oss til å bli masse institusjoner som i stor grad må hegne om både å ivareta masse oppdraget og eliteoppdraget. Det må vi gjøre internt i organisasjonen. Og hvis du ser på vår fordeling av ressurser i NTNU, så er det aller meste vi fordeler av ressurser i NTNU, det er ikke basert på søknad, det er ikke basert på at man skal ha spesielle øremerkede metoder for å nå dem, det deles ut til de vitenskapelige direkte uten annen betydelse. Ja, det er jo tross alt lønn, det skjønner vi jo. Det nei, er klart. Ja, men også de frie midlene. Også de frie midlene går i stor grad men der har det skjedd endringer. Det viktigste vi gjør, og den viktigste strategiske satsingen vi har, den er også understøtte god kvalitet. Hvis du ser de miljøene som virkelig får, der vi prøver å oppkonsentrere ressurser, så er det basert ikke på hvilke tema de har, men at de hevder seg med god kvalitet. Kan du si hva god kvalitet er? Ja, for eksempel at man basert på ikke-tematiske utlysninger får vurdert den forskningen man tenkte å gjøre av internasjonale panel. Er det god kvalitet? Det tror jeg er en måte å måle og finne ut at her er noen andre som sier at ja, dette holder høyt nivå. Så hvis noen andre sier at det er bra, så er det god kvalitet. Hva med ny erkjennelse, at det er et eller annet, en ny refleksjon knyttet opp til et samfunnsforhold, selv om ikke alle andre skjønner at det her er... Jeg tror den beste måten vi kan få det vurdert på er å få relevante fagmennesker til å si om dette er god kvalitet eller om det er dårlig kvalitet. Og når vi får hjelp av andre fagmennesker til å si at vi synes dette er god kvalitet, vi synes ikke dette er riktig så god kvalitet, så skal vi erkjenne at de kan ta feil. Men som en hovedpekepinn på hvordan vi skal fordele våre ressurser når vi ønsker å understøtte god kvalitet, så er det den beste måten vi har. Og den er ikke tematisk bestemt, den er bare bestemt av at vi får råd om hva man mener er god kvalitet. Det går mange hender. Jeg må bare svare på det, for problemet her, det er at denne kvalitetsvurderingen har blitt en kvantitetsvurdering. Altså det ser, jo. Det finnes det relativt mye litteratur som understøtter. Du kan være uenig. Hvis du ser på... Fordi at det som vurderes på søknader, det er publikasjoner, og jeg har ikke noe mot publikasjoner, men hvis det er antall publikasjoner hvor det er publisert, som er det ene som vurderes, og ikke innholdet i de publikasjonene, så har vi et problem. Det problemet er ganske stort allerede i dag. Men referiprosesser som går nøye inn i fagets innhold, jeg tror det er det beste vi har til å si om det er høy kvalitet eller ikke. For vi må erkjenne at det ikke er all forskning som er like god kvalitet. Vi skal bringe inn studentene. Jeg ser at det går en del hender opp i salen. Vi skal prøve å ta dere etter hvert. Men Vilde Coward,
Du har også skrevet leserbrev i Universitetsavisa. Du masterstudent, og du studenttillitsvalgt. Ja, jeg vil ikke det akkurat nå, men jeg har vært det ja, lenger enn du har vært rektor, i hvert fall. Det sier ikke lite. Nei, det ikke det. Jeg har jo fulgt den fusjonsdebatten lenge, og jeg tror vi studentene, i hvert fall studentpolitikerne, har kanskje vært nærere på enn mange ansatte ved universitetet. Vi har skjønt at det har kommet signaler om det fra politisk hold, og kanskje vært litt mer forberedt på det. Men jeg har egentlig spørsmål til hver av dere. Først til deg, Bovim. Nå snakket du akkurat litt om kvalitet i forskning, og prøvde å definere det. For ordens skyld så vil jeg oppklare at jeg for fusjon i et sånt strukturprinsipp i UH-sektoren, men ikke på prinsippet om at vi skal få bedre kvalitet. Jeg har ikke sett noe tegn på at det vil føre til bedre kvalitet, og det heller ingen som har kunnet gi meg et ordentlig svar på det. Så for å holde seg litt bort fra forskerbiten, hvordan vil denne fusjonen sørge for bedre kvalitet for utdanningen for oss studenter? Så til Tjora, du har kritisert studentene ganske greit i dag. Du har beskyldt oss for å være i lomma på ledelsen. Mye sterkere enn det. Ja, det er mye av de betegnelsene jeg ikke har lyst til å referere til. Men det har blitt lagt merke til, det skal sies. To av de studentrepresentantene som satt i styret under fusjonssaken, jeg er helt overbevist om at de to var de som hadde lest seg mest opp på denne saken før den beslutningen ble tatt. Det er jeg helt overbevist om. Og det krever ganske mye guts å sitte der som studentrepresentant og avgjøre den saken. Og det vet jeg de har hatt tungt på sine skuldre lenge. Så har studentene vært ganske mye med i prosessen. Vi har brukt energien på å være med i de riktige kanalene, og være med i alle utvalg og råd. Vi har vært med både på nasjonalt nivå og på lokalt nivå. Så jeg lurer litt på hva det er du egentlig savner av oss. Skal vi også skrive kronikker i universitetsavisa? Er det det vi gjør for å medvirke? Og så, du nevnte det selv også, det er sjelden om aldri at de ansatte ved universitetene har backet studentene på våre saker. Hvorfor forventer du at vi skal backe dere nå? Det er det jeg foreslår som en... Det siste er at jeg løfter frem, er det en forklaring på hvorfor studentene så i liten grad sitter på de ansattes side i sånne type saker? Det er det jeg lurer på, om det er en slags reaksjon på at... Fordi jeg er helt enig med deg, og det var grunnen til at jeg skrev det, jeg var enig med meg selv når jeg skrev det, at vi ansatte er litt for frakoblet innsikt i studentenes kamper, for eksempel når det er alt studiefinansiering som har pågått jevnlig i mange, mange år. Og det er helt med på. Men jeg savner engasjement fra studentene. Ja, det gjør jeg. Jeg savner engasjement fra studentene faglig. Altså det å være pågående på ting man vil endre, for eksempel på det faglige opplegget som man har rundt omkring på kurs som jeg er involvert i. Jeg savner studenter som gjør ting, artige ting. Ja, du kan undres. Jeg har vært aktiv i studentsamfunnet og veldig artig med det, men som er knyttet til det faglige. For å liksom reparere på det, så har jeg gjort litt sånne ting selv som jeg synes skulle komme fra studentene. Jeg har laget en sosiologifestival, jeg har gjort sånne type ting, for at jeg synes sånne ting er morsomt. Jeg har kanskje aldri blitt voksen, det som er problemet. Men jeg synes egentlig at den type ting skulle komme fra studentene. Jeg opplever at studentene er for lite engasjerte. Selvfølgelig er studentpolitikere engasjerte, men det jeg kritiserer, og der har jeg på en måte... For ganske mange av mine kolleger, og nevner også i den kronikken som er under dusken i dag, eller på nettopp under dusken, at vi opplever at studentpolitikerne er på en måte lite kritiske til de markedsmodellene som innføres på universitetet. Og hvis du ser på det som skjer i London School of Economics, Amsterdam, København, hvis du ser rundt omkring hva som skjer på universitetene, så begynner det nå å komme ganske mye studentprotester. Og det som man kan lure på er, og det som skjer der er, det er akkurat de samme endringene som har skjedd der, men det har vært sterkere, det har kommet lengre enn del av de andre landene. Så kunne man lure på, altså, ser studentene det som er i ferd med å skje, eller er de på en måte ikke helt påkoblet det? Det er det jeg undres over. Men jeg stiller ikke spørsmålet at de ikke engasjerer seg de som er studentpolitikere og bruker mye tid på å forberede sakene. Bovim, jeg vet, jeg vet altså, at du fikk et... Ja, du kan altså, her...
så langt i debatten så har vi hatt ulike nyanser på syn, men her jeg virkelig uenig med deg. Og så jeg må si at noen av de som virkelig setter dagsorden, også i faglige diskusjoner i NTNU, det studenten i hvert fall overfor meg. For eksempel ISFIT, som setter opp korrupsjon, og som etterlyser hvorfor vi i våre studieplaner på NTNU ikke har mer skolering av studentene i korrupsjon. Det synes jeg en viktig faglig engasjement, stor oppslutning, kjempeviktig dagsorden satt. Og studentrepresentanter i styret som ber om at vi har en etisk refleksjon rundt NTNUs virksomhet innenfor petroleum. Når man engasjerer seg i hvorfor er NTNU såpass passiv i synet på politikken i Vest-Sahara. Jeg synes virkelig at studentene løfter mange, mye mer, hva skal vi si, grunnleggende spørsmål enn det du gir inntrykk av. Og det synes jeg fra min side sett i hvert fall er viktig i min medvirkning og utvikling av det som jeg gjør på i universitetet. Så spør du om kvalitet i utdanning. Altså, jeg er jo også litt sær. Altså, jeg har ikke lest de bøkene du har lest. Jeg vet ikke om du har lest stortingsmeldingen om struktur heller. Ja, nettopp. Jeg synes jo den var ganske interessant. Og jeg synes det den gir er... Det første gang jeg har sett at man har gjort et seriøst og godt forsøk på å fremstille en faglig argumentasjon på hvorfor for små miljø er for sårbare, hvorfor er for små studietilbud for sårbare. Så kan du si at er studietilbudene ved NTNU og ved HIST for små og sårbare? Jeg tror i hvert fall vi skal erkjenne at studietilbudene ved NTNU, som jeg har et slags ansvar for, de har et stort forbedringspotensial. Det er mye vi kan gjøre for å forbedre dem. Det er ikke gitt at det skjer ved en fusjon, men en fusjon gir oss en god mulighet til å lære av de andre institusjonene vi fusjonerer med. Og der er det faktisk, hadde jeg sagt, sånn at mye av det som skjer på de tre høyskolene vi fusjonerer med, holder en høyere kvalitet, har tatt innover seg mer nye undervisningsmåter, har hevet seg opp mer enn det vi har klart å gjøre på NTNU. Sånn at jeg er optimistisk på at det vi kan bruke denne fusjonsprosessen til, er å lære det beste av hverandre, og sånn sett utvikle studietilbudene til det bedre. For eksempel så tror jeg vi skal erkjenne at vi har kommet lengre på digitale evalueringsformer. Tusen takk for at jeg fikk si det. Vi har et spørsmål fra salen. Er det der nede, Albert? Håkon Leilser, at jeg er ansatt i samme institusjon som Aksel. Jeg blir litt forundret, for jeg forstår ikke riktig hva denne diskusjonen handler om. Fordi den inkluderer så mange ulike spor. Om vi begynner med det, på en måte det enkle er at et universitet er en kompleks organisasjon. Og det betyr at dere forholder dere til ulike deler av denne kompleksiteten. Det finnes et administrativt, byråkratisk system som krever tettere organisering. Og det kan jeg forstå. Og jeg mener, der er det krav utenifra. Og det finnes et akademisk system som er knyttet til forskning, og så finnes det undervisningsoppgaver. Og jeg tror at skal vi ha en ordentlig diskusjon, så må vi bryte ned de her ulike elementene og forsøke å se hva er det, hvordan påvirker disse hverandre. Og denne, jeg tror at kanskje den største, en av bare den lille kommentaren som kom fra studenten her, er jo faktisk ganske indikativ på en del av problemene som finnes. Det er ikke brist på engasjement eller på diskusjon, men det er på kanaler som kan diskutere dette mer åpent. Et grunnleggende problem som jeg synes som forsker, det er at veldig mye av denne prosessen og veldig mye av diskusjonen og argumentasjonen her føres med utgangspunkt i tro på et universitet. Med tro og med forhåpninger om at man skal kunne klare å lykkes med noen ting, men ikke på skikkelige evalueringer. Altså fagfellevurderinger skal vi gjøre med ekstern, på en måte ekstern ekspertise. Men når det gjelder hvordan vi skal organisere oss selv, skape et godt universitet, så handler det mer om at det er at vi tror at det er bedre å gjøre det på den måten eller på den måten. Og det er noe helt annet. Og jeg savner altså rett og slett, jeg savner denne typen av fora, hvor vi faktisk kan møtes på tvers. Og jeg savner også en diskusjon der premissene ligger mer åpent, og det er helt åpenbart at premissen ikke har ligget åpent her. Jeg har ikke tatt stilling til fusjoner, eller om vi skal slå oss sammen, ha en campus. Jeg har ikke noe fast oppfatning om dette. Men en ting som slår meg, det er at det alltid har vært basert på tro.
Jeg har aldri sett, og det følger Aksel, jeg har aldri sett et argumentasjon for at folk som sitter i samme korridoren nødvendigvis jobber sammen. Altså det kreves noen ting som mer enn dette om man skal få til et tett integrert universitet. Det vet vi. Vi vet det. Men det sies ikke høyt, og da blir det nettopp denne, disse mantraene og retorikken. Så egentlig, altså strålende tiltak i dag, flott at vi kan diskutere ting, men jeg synes vi bør være såpass konkrete at vi diskuterer dette i forhold til de ulike, så å si, sfærene av universitetet. Og der synes jeg det blir for enkelt, for eksempel om vi nå oversetter den, skal vi si, det som har å gjøre med disse administrative beslutningene. Blir det for enkelt å si at det noen som enige og uenige? Ja, det skulle bare mangle, selvfølgelig vi det. Det jo nettopp det som hele poenget med universitetet, at vi ikke alle sammen enige. At vi ikke alle sammen drar i samme retning. Det en styrke og ikke en svakhet. Og det spørsmålet av hva man gjør med nettopp denne utfordringen. Om, som styreleder som kommer etterpå og sier at nå skal gemyttene roe seg, nå regner jeg med at ting kommer å ordne seg, vittner ikke om på en måte at man respekterer denne, skal vi si, kulturforskjelligheten som et universitet representerer, sammenlignet med en mer tradisjonell forretningsmessig type organisering. Det finnes en masse diskusjoner som vi kan føre i kjølevannet av dette, men jeg tror at det smart at vi fører en diskusjon om disse byråkratiske argumentene, skiller dette fra det som har med forskning å gjøre og undervisning, men kan forenes med den ideen om at universitetet virkelig har et grunnleggende problem når det gjelder å ha åpne kanaler oss imellom, der vi også ansatte faktisk kan gå i dialog med studenter. Takk. Mens Albert tar med seg mikrofonen og går i den retningen, her var det en person der borte, så skal jeg bare stille deg, Gunnar Bovim, med et spørsmål som kjempesvært, som jeg likevel bare vil du skal besvare med en setning. Vi kan vel være enige om at noe som ligger i bånd for hvilke som helst prosesser hvor folk skal være med, la seg overtale til å gå i en eller annen retning, er tillit. Ja. Hva har du å si om det veldig kort? Nei, jeg er helt enig i det. Men det er fint, da har vi fått det konstatert. Det var, Albert, du har en bak deg, som rakk opp hånda litt tidligere. Hei, Sam. Mitt navn er Sindre Høgmo Hansen, og jeg er tillitsvalgt ved det humanistiske fakultet. Dere har begge to vært inne litt på det med denne kvaliteten i utdanning og fremragende undervisning og den slags. Men som tillitsvalgt sitter jeg litt denne den store klemma at jeg tenker innenfor systemet med kvalitet. Da har vi to typer rapporter. Vi har kvantitative og kvalitative rapporter. Den kvalitative rapporten, KVASS, forblir en tannløs affære som mister sjela si for hvert steg den hopper. Og den kvantitative vurderingen av undervisningskvalitet er jo intet mindre enn studiepoengproduksjon og gjennomstrømning, kort summert. Hvordan skal vi kunne heve kvaliteten i utdanning? Og hvordan kan vi rettferdiggjøre en så kostbar fusjon når vi har studieprogram som knapt har en undervisning som verdig et universitet? Hvem kjenner seg kalla? Altså, som jeg prøvde å si innledningsvis, så går vi inn i denne fusjonen her fordi at vi skal løse samfunnsoppdraget vårt bedre. Det kan ikke måles etter en uke, eller et år, eller fem år, kanskje. På deler av det vil vi se, tror jeg vi vil se at vi har gevinst å hente relativt fort. Andre ting vil ta lang tid. Men min overbevisning er at samfunnsoppdraget vårt løses bedre. Så er det å vurdere studiekvalitet. Det er noe som jeg vet at vårt utdanningsutvalg og prorektor for utdanning jobber knallhardt med. Og det vil være, som du sier, at noe er kvalitativt vurdert, og noe er kvantitativt. For vår del er også hvordan våre ferdig uteksaminerte kandidater fungerer i det arbeidet de skal inn i, en viktig faktor. Og den er ikke helt lett å evaluere. Men vi trenger jo hjelpe hverandre. Vi trenger å finne ut, hva er det på ditt fagområde som er en god indikator på det, som kanskje er helt annerledes enn på et annet fagområde. Og derfor må vi hjelpe hverandre til å finne ut av dette og være ærlige og si at ja, men dette tilbudet her trenger vi faktisk å forbedre betydelig. Og
det kan du ikke svare med en mal, tror jeg. Takk. Vi har et spørsmål til her. Ja, Audun Øvsti, Filosofisk institutt. Jeg har en uhorvelig masse punkter, og jeg håper at vi kan få mange flere møter hvor vi kan ta opp litt flere dimensjoner i problematikken. Dette tar seg opp. Det er mange, mange dimensjoner, men jeg tror kanskje jeg har tid til en ørliten kommentar til dette spørsmålet om studentenes stemmegiving. Fordi da jeg var litt mer med på ting omkring 1970, det var på den tiden da studentene fikk stemmerett, medbestemmelse, fikk representanter i styrende organer og så videre ved universitetet i Bergen, var det for mitt vedkommende den gangen. Og i årene fremover, da stemte studentene alltid sammen med de vitenskapelige representantene. Altså de som representerte de forskjellige fagene og disiplinene. Og det holdt seg, tror jeg, ganske lenge, men i løpet av 90-tallet, i hvert fall utover på 2000-tallet, så har det skiftet fullstendig, slik at studentene nå systematisk stemmer med administrasjonen. Og jeg tror faktisk at det her man kan se et av de mange symptomene på hvordan tyngdepunktet er flyttet fra den faglige virksomheten og opp til den administrative og politiske, universitetspolitiske. Det kan merkes også i retorikken, i vokabularet, i den terminologien som brukes, og bare for å illustrere det, så vil jeg beklager, men vi har bare 20 minutter igjen av debatten, så jeg bare med deg leder ja, vel, nei, men da skal jeg gi avkall på det julekortet som jeg tenkte å kommentere, men det var altså et fantastisk julekort som kom fra ledelsen, hvor altså medarbeiderne, de medvirkende, ikke de som egentlig virker, men de medvirkende, blir takket for innsatsen, ikke bare for innsatsen, men for den unike innsatsen. Og så ble vi da samtidig fortalt hva NTNU hadde gjort i løpet av året. Og det var å sette seg ambisiøse mål for fremtiden. Det er noe med et språklig forfall også her, altså at man finner det nødvendig å si at målene stilles for fremtiden og ikke for fortiden. Men det er også slik her. Det er også slik her at det skjedde, man merker en sånn omvurdering, at det er den administrative ledelsen som takker det vitenskapelige personalet for innsatsen. Takken skulle jo gå andre veien. At de vitenskapelige takker servicepersonalet for innsatsen. Det skjer alt for sjelden. At det utbetales lønn og så videre. Ja. Og ja, så det er litt av hvert her. Men jeg skal... Men Audun, det siste skjer alt for sjelden. Og jeg skal prøve å sende neste års julehilsen til referi hos deg. Før Albert slipper til personen bak der, så slipper jeg til en student her foran. Du får låne min mikrofon. Så bra. Veldig kort. Kim Algott heter jeg. For orientering så studerer jeg ved elektroavdelingen på NTH, så da vet dere litt hvor jeg stod i forrige fusjon. I tillegg så sitter jeg i forvaltningsutvalget for sivilingeniørutdanningen. Og jeg vil egentlig komme med en liten oppfordring til blant annet de ansatte. Det er snakk om sammenslåing av institutter og sånne ting, og det skal jeg ikke legge meg så mye bort i. Men hadde det vært slik at de ansatte fortsatt hadde styrt
NTH, så hadde vi fortsatt hatt tavleundervisning og skriftlige eksamener. Så jeg lurer litt på, og i hele fusjonsprosessen, så noe jeg et litt spørsmål til Tjora. FUS har ikke tatt stilling til det her enda. Hvordan, spørsmålet vi går inn med er, hvordan skal vi kunne gjøre det her bedre? Fusjonsbeslutningen er tatt. Så det går for så vidt til Bovim også. Hvordan kan vi gjøre ting bedre? Nå er fusjonen vedtatt. Hvordan kan vi gjøre teknologiutdanningen bedre? Hvordan kan vi gjøre sosiologiutdanningen bedre? Og så videre. Det er det jeg lurer på. Vi er jo på oppløpssiden her nå, så nå skal vi krympe ned lengden på innlegget. Før vi slipper til personen bak i salen, to kjappe svar på utfordringen her. Aksel først. Ja, veldig kort. Jeg har jo egentlig ikke, siden jeg ikke har snakket så mye om fusjonssaken, bare prosessen, så har jeg ikke tenkt så mye om hvordan fusjonen som sådan skal gjøre en visning bedre. Men jeg mener jo faktisk at fusjonen kan ha positive effekter, men det betyr at man må se verdien i grunnleggende disiplinforskning som en verdi i seg selv. Det er det første, at man ikke må tro at det bare er noe som skal anvendes rundt omkring. Og det betyr for eksempel at hvis du vil ha en metodeundervisning, så kan du godt komme til meg og ta mine metodekurs, som jeg ellers underviser for mine sosiologistudenter. Det vil du tjene fryktelig mye på. Og det er faktisk mange som har gjort det av teknologistudenter. Jeg vet ikke om de har tjent mye på det, men de har vært fornøyde. Så det er det at man kan utvikle et type kurstilbud som man holder innenfor disiplinene, men som man åpner opp for flere. Der kan fusjonsprosessen åpne opp spennende tilbud. Det er en måte. Og det samme vil gjelde for andre studier. Men det der kunne jo NTNU gjort for 20 år siden, når NTNU ble NTNU. Gunnar? Altså, jeg tenker at utviklingen av studietilbudene, det skjer i nært samarbeid mellom dedikerte faglærere og gode studenter. Og den utviklingen vil dras litt an hver gang utvikler man det sånn fremover. Men det er først og fremst et aktivt engasjement, og så er det å ta inn over seg at det er noen paradigmer som går. Det er et paradigma at vi for eksempel, det er veldig få av de vi utdanner som skal presentere sin faglighet når de kommer ut i arbeidslivet gjennom å skrive 5 timer på et papir med blyant. Likevel så er det sånn vi i stor grad eksaminerer studentene våre. Det er ikke etterligner ikke arbeidssituasjonen man skal ut i godt nok, og det har også en påvirkning på hvor relevant eller evalueringen blir. Og når vi endrer eksamensform, så vil det føre til at vi også endrer undervisningsform på en veldig utfordrende måte. Så jeg tenker at ja, det viktigste er dedikerte fagfolk, dedikerte studenter. For det vil være ulikt på sosiologi, medisin og teknologi. Albert, du har en person der bak. Ja, hallo. Jeg heter Nora Warholm Messali, og jeg går på Institutt for tverrfaglige kulturstudier og skriver også i Underdusken. Men nå er jeg ikke på vegne av Underdusken, så jeg taler bare for meg selv, holdt jeg på å si. Eller for dere da, men ja, på mine vegne. Men jeg tenkte på to ting, og det ene er det her med studentmedvirkning. Fordi jeg var og dekket et allmøte for studenter rett før fusjonen ble vedtatt, og på det allmøtet var det 60 cirka personer som møtte opp. Og vi fikk høre at det var veldig vanskelig med å forklare det her med fusjonsprosessen. Det er vanskelig å forklare hvorfor man mener det man gjør, og det er så stort og komplisert, og de kunne ikke helt liksom forklare hvorfor de skulle ta de standpunktene de gjorde, men de håpet at alle forstod det. Og så stemte vi. Det ble en prøvevotering for å se hva slags type alternativ, for det her handler om alternativet, som skulle gå gjennom, og da var det nesten ingen som stemte over den store fusjonen,
sånn som det studentrepresentantene gjør, og så vil jeg påpeke at det var to studentrepresentanter som representerer 20 000 studenter, som er både flere enn ansatt og flere enn ledelsen og flere enn de andre, og jeg følte også en frustrasjon som journalist som skulle finne ut bakgrunnen for denne, fusjonen, holdt på å si frustrasjonen, men ja, fusjonen, fordi det fantes ikke tilstrekkelig med info på nettet og tilgjengelig info, sånn at jeg følte at jeg hadde gjort den researchen som jeg følte at jeg burde gjøre for å skrive en sånn sak, og det er også, synes jeg, en tydelig indikator på at prosessen er kritikkverdig i mine øyne. Og så er det andre, det her med å sette kunnskap foran penger når det kommer til forskning. Og da skal jeg ikke komme alt for bastant påstand, men jeg synes det er merkelig at når du, rektor Bovim, kommenterer det her, så er det alltid som et svar på en påstand om at forskningen, at man risikerer, sånn som det har blitt sagt, å bruke masse tid på å søke på midler for å få forskning som skal kunne telles og måles på hvor viktig den er. At når du svarer på det her, så er du på defensiven. Da lurer jeg på hvorfor du kanskje, hvorfor i hvert fall det kan oppfattes som da, at du ikke tar den kampen og er en tydelig frontfigur som kjemper for kunnskapen, som faktisk er da en kunnskap for en bedre verden, framfor å være på defensiven når du kommenterer de her tingene. Takk. Akkurat når det gjelder å stå for at vi skal ha en fri forskning, og at vi skal ha en aktiv forskning, og at vi skal ha en stor forskningsaktivitet, så opplever jeg meg faktisk ganske på offensiven. Og jeg kan betro deg at det er relativt mye tid og krefter som er brukt på politisk arbeid for det. Noe av det er man tjent med hvis man skal ha gjennomslag, med å gjøre ikke bare gjennom aviskronikker, som vi også har skrevet, men også i å gå litt stille rundt i politikken og prøve å påvirke og vite hva som skjer. Men jeg føler meg veldig på offensiven på det. Men så vet jeg at det er en debatt som definitivt ikke er ferdig i Norge, og som vil stå og være kanskje den viktigste debatten knyttet til strukturmeldingen, er faktisk ikke struktur, men finansiering og fri forskning og forskningstid. Vi er på oppløpssida, som jeg sa, så nå skal vi prøve å gå litt. Nå, jeg ser det opp til flere hender. Nå aller først, du har en tilbake der, Albert. Ja, Marit Reitan, dekan for Fakultet for samfunnsvitenskap og teknologiledelse. Jeg synes det er kjempebra at det er en sånn debatt, og jeg håper at dette er starten på den type verksted som vi kan ha for å diskutere fremtiden til NTNU. Jeg har lyst til å si en ting, og det er at i våre fagmiljøer, de fagmiljøer som jeg representerer, så hadde vi en ganske omfattende høringsprosess når det gjaldt syn på fusjon. Og det som den prosessen viste var at det var veldig delte, nyanserte oppfatninger i våre fagmiljøer, fordi at de miljøer som hadde mest å gjøre med mer profesjonsorienterte fagmiljøer på HIST var i overveiende grad positiv, mens de vitenskapelige, samfunnsvitenskapelige disiplinmiljøene var i overveiende grad negativ. Og den bekymringen som mange føler i forhold til fremtiden til de vitenskapelige disiplinene, den frie grunnleggende forskningen, som jeg oppfatter kanskje er Aksels viktigste hovedbudskap, det synes jeg er et kjempeviktig budskap fremover for NTNU, og i hvert fall så vil jeg si på vegne av de fagmiljøene jeg representerer at vi tar på alvor det ønske og det klare fokuset på at vi må ha forskning som ikke nødvendigvis er tematisk, som er grunnleggende orientert, som er samfunnskritisk, og som ivaretar det breddeperspektivet på NTNU. Og så har jeg lyst til å si en ting til. I dag hadde vi instituttledermøte, og da diskuterte vi hvordan vi nå skal tenke i forhold til de store prosessene som skal skje i fusjonsprosessen. For en ting er beslutningen om fusjon, men nå er det de store prosessene som kommer til å gå fremover i forhold til hvordan faglig utvikling vi skal ha på forskjellige fagområder, hvordan fakultetsstruktur vi skal ha, hva som skal være den felles faglige plattformen. Og det ble nevnt et begrep tidligere i debatten her, og det er tillit.
Og jeg, I hvert fall si fra mitt perspektiv at når vi tenker hvordan vi skal bemanne opp de grupperne og de prosessene og de folkene som skal jobbe med å utforme fremtidens nye NTNU, så er det veldig viktig å få opp alle stemmene. Og jeg tror det en genuint interesse at vi skal ha noen gode verksted, og at ikke at disse prosessene her skal være for toppstyrt. Men da må vi også ha en tillitsbasert prosess som innebærer at alle sammen føler at det ikke en toppstyrt prosess, at den faktisk føler at det en reell prosess der den faglige utviklingen nå skjer nedfra og i de prosessene som går fremover. Og så derfor så tillit et helt grunnleggende ord, og vi må på forskjellige nivåer prøve å kommunisere den tilliten og det gjensidig til at dette her skal være prosesser der det mulig å bidra og påvirke. Det tror jeg kjempeviktig. Mens Albert tar mikrofonen med frem til Bent Rasmussen, som jeg overså, så skal Aksel få en kjapp replikk, og så det Bente. Jeg bare spinner videre på det tillit, for det et kjernebegrep som Marit løfter fram, fordi at det et underliggende, en underliggende mekanisme som ganske forskjellig, og som har utviklet seg, altså forskjellig over tid, som utviklet seg fra en, altså hvis man har det under Humboldt-ideen om at det fagmiljøene som på en måte eier og styrer forskningen og evaluerer forskningen, og ledelsen på et universitet sørger for at ressursene tilstrekkelig for at det mulig. Altså det en støttende ledelse. Poenget da at hele virksomheten basert på tillit, hvor den tilliten i stor grad faglig. Problemet med en del av det som skjer knyttet til større grad av søknadsprosesser og sånn, at hele, og det som vi kaller New Public Management, altså sånn markedsstyring innenfor universitetet, at det basert på mistillit. Det basert på at ledelsen må sitte og kontrollere hva folk gjør. Og alle må sende en søknad for å få lov å gjøre det. Det et mistillitsbasert system. Og med en gang vi over på det, så vi ferdig med å tape ganske mye av den genuine faglige motivasjonen som driver ansatte til å jobbe 60 timer i uka, selv om det bare betalt for 37,5. Og da har vi tapt veldig mye av det faglige ved universitetet. Men det jo ikke noe... Det jo ikke sånn... Det jo ikke sånn at det i dag større søknadsskrivingsaktivitet for å få de samme midlene som man fikk tidligere. Det sånn at det mer midler tilgjengelig... Det tror jeg man dokumenterer i så fall. Nei, altså, hør, det mer midler tilgjengelig for forskning, sånn at man har mer å søke på enn man hadde før. Det har endret seg. Det betyr ikke at man må ha den type mekanisme likevel. 50% forskningstid har man... Jo, men det skiller jo det at... demokrati utenfor oss er villig til å bruke mer midler til forskning fordi at man ønsker en større forskningsfront fremover. Men da må vi akseptere at det noe politikken gjør også for å få informasjon rundt tematiske deler av det politikken dreier seg om. Innenfor mitt fagfelt så det sånn at når man ikke tematisk styrer forskningen, så forskes det 90% av ressursene på 10% av helseproblemene. For at man skal få styrt det mot viktige helseproblemer som ikke dekkes gjennom den ikke-tematiske forskningen, så må man styre den inn mot politisk og helsepolitisk viktige områder. Det kan vi ikke si å gjøre forskningen ufri. Bente Rasmussen. Det ikke så rart at prosessen oppfattes som ovenfra og ned, for det kommer at prosessen ovenfra og ned. Og det heller ikke noe rart, fordi vi har innført en ny ledelsesmodell. Altså vi har ansatte ledere som ansetter, altså rektor blir ansatt, ansetter dekanene, som ansetter instituttstyrerne, og så styres vi den veien. Det er en helt, en komplett annen situasjon enn det var tidligere. Det skjedde ikke så fort, det gikk liksom gradvis, men nå er det en ovenfra og ned prosess, og det på alle måter. Altså det De som bestemmer hva vi skal drive med, og så videre, det kommer ovenfra. Vi kan gi vår tilslutning, men vi har lite vi skal si om den tingen. Når vi samtidig da konkurrerer om studenter og så videre for å få ressurser, så ender vi opp i en ganske vanskelig situasjon. Det som jeg opptatt av da kvalitet, som vi har vært inne på. I dag det sånn da at NTNU sentralt har bestemt seg for 4 sentrale satsingsområder. Det gjorde de for flere år siden. Jeg var også involvert i den prosessen, i begynnelsen av den prosessen. Det var etter mitt syn fornuftige satsingsområder, for de pekte på de tingene som NTNU i utgangspunktet var sterke på. Der hvor man var ledende og hadde gode muligheter til å bli ledende.
De var teknologiske og naturvitenskapelige, de fleste av disse. Helse er kommet på etterpå. Det var, jeg tror ikke det var med helt for begynnelsen. Medisinsteknologi var med. Ja, medisinsteknologi var med. Og så er det blitt hevet nå senere. Alle disse tingene var veldig fornuftige. Det som virker å være, altså, det er jo ingen begrunnelser for at andre felt enn de feltene, de forskningsmiljøene som holdt på med det, det er jo ingen, slags logisk forbindelse med at resten av NTNU, de andre miljøene, skulle jobbe på akkurat disse feltene. Altså, fordi om man har noen stjernefelt, så er det i dag sånn at ressursene som fordeles, de strategiske ressursene fra NTNU, fordeles til forskning på disse fire feltene. Så at samfunnsviterne må knytte seg til de hvis de vil ha strategiske forskningsressurser. Stadig mer av ressursene hankes inn sentralt og bestemmes strategisk. Og det er ingen logisk forbindelse mellom det å satse på gi ressurser til de miljøene som er viktige, altså som kan det, og gi alle andre ressurser for å holde på noe i rundt omkring det der. Så det synes jeg altså er en... Det er jo også sånn i et universitet, som Aksel var inne på, at kunnskapen sitter på bunnen, ikke på toppen. Gunnar Bovim, ja. Altså for eksempel den her troen som man har i dag på at hvis man har søkt hvis man søker på EU-prosjekter, så har man kvalitet hvis man kommer gjennom. Det vet alle som har prøvd det på, er tull. Det er virkelig tull. Altså, vi har også et annet system, og det er nemlig de faglige NOKUT-evalueringene av fagmiljøer. Vi har fått kjempegod kritikk på det på sosiologi. Vi kom strålende ut av det. Får vi noe for det? Null og niks. Gunnar Bovim, du skal få svar på det, men først så slipper jeg til Helge Holden her, på den siden her, og deretter, hvis du greier å komme rundt, Albert, hvis du må nesten gå sånn. Mens du går, så skal jeg også få av en studentrepresentant etterpå det. Ja, Erik Kristian. Så kommer jeg til å slippe til Aksel og Gunnar for oppsummerende kommentarer. Jeg innser jo det at vi blir nødt til å kjøre en ny sesjon på et senere tidspunkt. Vi blir ikke ferdig i kveld. Helge? Ja, takk. Jeg er Helge Holden og er fortsatt et av styremedlemmene på NTNU, representerer de fastvitenskapelige ansatte og var en av de som stemte mot fusjonen. Og det er problematisk at styret med minimalt flertall gikk inn for fusjonen. Det er også ekstra problematisk at de eksterne stemte som en blokk, studentene stemte som en blokk, og de NTNU-ansatte stemte som en blokk. Det gjør gjennomføringen av vedtaket vanskeligere. Og man kan si mye om prosessen frem til det, men jeg synes ikke det er så interessant å snakke om nå, fordi at i akademisk sammenheng så får det preg av en omkamp. Og det er ikke jeg interessert i. Vedtaket er nå faktisk gjort, og vi må gå videre og se fremover. Det kan være interessant som et forskningsprosjekt senere å se hvordan denne prosessen var ledet, men akkurat nå så synes jeg vi skal se fremover. Og det er to store problemer her. Det ene er forskningstiden som Gunnar snakket om tidligere. Jeg kan ikke skjønne annet enn at denne fusjonen er nødt til å føre til mindre forskningstid for oss NTNU-ansatte. Det er et ganske enkelt regnestykke å legge sammen. Så er det i tillegg så er det en diskusjon nasjonalt om arbeidsbetingelsene i universitets- og høyskolesektoren blir endret når det gjelder forskningstid. Men den diskusjonen bør holdes separat fra hvordan vi skal håndtere det i fusjonen mellom NTNU og høyskolene. Og det ville være tragisk hvis en redusert forskningstid på NTNU skulle være en resultat av fusjonen og ikke endrede rammebetingelser nasjonalt. Så er det et spørsmål nå til de to. Det gjelder, vi skal nå gjennom en prosess med omorganisering på fakultetsnivå. Det skal også være antageligvis en mye bygging rundt på Gløshaugen og i byen. Og det vi ansatte er desperat bekymret for, er om vi får tid til å drive med fag i denne prosessen fremover, og hvordan har Gunnar tenkt å få dette til å gå opp, sånn at vi får tid til forskning. Det snakkes hele tiden om medvirkning, og
at alle skal få lov til å være med, alle skal få lov til å si hva de vil. Men problemet er at vi kommer jo ikke til å bli enige om den fakultetsstrukturen. Det er ikke sånn at alle er enige om den strukturen. Det kommer til å være noen som er fornøyd med den nye strukturen, og andre som kommer til å være misfornøyd. Og hvordan har rektor og rektoratet tenkt å gjennomføre denne, slik at vi får et bedre NTNU i den andre enden? Takk. Da, Albert, kommer du frem med mikrofon til Kristian Tangene, som er studentrepresentant i styret. Ja, tusen takk. For det første så stemte vi jo ikke i blokk, Elise og meg. Vi stemte fordi vi mente at den løsningen vi gikk for var den beste. Det var selvfølgelig en sak som vi hadde diskutert mellom oss, men også med andre, både ansatte og studenter. Og så er det også sånn at vi som sitter i styret, det er litt villedende at vi blir valgt av studentene, fordi når man først er inne, så er man ikke en studentrepresentant. Akkurat som de som sitter i styret for de ansatte, de skal også bare stå for sin egen mening. Samtidig så er vi veldig opptatt av studentperspektivet. Det var jo derfor vi på eget initiativ arrangerte det allmøte for studentene. Jeg vet ikke om de ansatte gjorde det samme, men vi mente det var riktig å få høre mest mulig av hva studentene mente. Og det var akkurat derfor også at vi sa ikke at det her er vanskelig å forklare, eller ikke at det her er noe som vi ikke skjønner, men at det er en kompleks sak. Og så brukte vi da en halvtime på å gå gjennom argumenter, ikke bare for det synet som vi var på vei til å bikke mot, men helt nøytralt hvilke alternativer som fantes, og fordeler og bakdeler ved det. Så må jeg bare beklage hvis vi ikke greide å forklare det godt nok. Det prøvde vi virkelig å gjøre, og vi svarte også på alle henvendelser som kom til oss. Og vi hadde også gjerne snakket mer med deg som tok opp dette etterpå for å forklare hva vi mente. Og så er det til slutt... Så var det sånn at flere studenter mente forskjellige ting. Nå ble det sånn at det var jo ikke snakk om enten alternativet med å stå alene, eller NTNU med HIST, eller NTNU og storfusjonen. Det endte jo opp med at det ble enten alene eller storfusjon. Og da var det jo sånn at studentene, de var jo mest på fusjon, hvis du slår sammen gruppa som var storfusjon og NTNU og HIST. Så selv om vi skulle representere studentene, så ville vi da sannsynligvis endte opp på en storfusjon. Så var det nevnt. Og så er det den siste. Altså, når det kommer til medvirkning, så er det jo medvirkning betyr jo ikke at man mener det samme som deg. Det betyr jo at man hører på hverandre, og man får innspill fra forskjellige sider. Noe både Elise og jeg prøvde på, og som jeg håper alle de andre styrerepresentantene prøvde på, for å få perspektiver fra forskjellige sider. Det er jo også en del av dannelsesidealet, tenker jeg da. For å prøve å forebygge at man har bestemt seg. Og så får man bare bekrefta sine egne fordommer, da, skulle jeg si. Og i den sammenheng så lurer jeg også på, når du nevner, Tjora, dannelsesideal i samme artikkel som du kaller oss for rævslikkere på slutten. Det synes jeg da... Det er ikke samme setning, det må jeg si. Ja, det er i samme artikkel. Det synes jeg ikke hører hjemme noe sted i en ordentlig debatt, og det bygger ikke opp under god medvirkning, rett og slett. Da gir jeg først ordet til Gunnar, og så til Aksel for oppsummerende kommentarer. Før jeg slipper dere til, så får jeg bare med en setning oppsummere debatten for vår del. Og det, oppsummeringen, den er som så at den har gått i veldig mange retninger. Det er flere veldig viktige debatter som må tas videre. Vi kommer til å ta ansvar for det, og vi kommer tilbake til den saken. Gunnar? Altså, jeg må kombinere med å svare ut litt fra Bent og litt fra Helge. Altså, jeg tror det er rett, Bent, å si at det meste av det vi har av frie midler på NTNU går til ikke-tematisk understøttelse av høy kvalitet. Det er intensjonen med dem, og det gjør vi. Så har vi et samfunnsoppdrag knyttet til at vi har noen særlige faglige sammensetninger som gjør at vi har etablert de tematiske satsingene, som jeg er enig med deg i. Jeg tror det er rett av oss å gjøre det, for det stimulerer til at fagmiljøet som
ikke på en måte følger organiseringsmodellen vår, likevel finner sammen og forsker sammen. Jeg tror vi gjør det på en god måte, og jeg tror det bidrar til god faglighet. Men det meste av det vi har av frie midler går faktisk ikke tematisk for å understøtte høy kvalitet. Så til Helge. Jeg er enig med deg i at det er tre elementer når det gjelder forskningstid. Det ene er vurderingen av om hvordan vi kan husholde med de 50% forskningstiden vi har på en best mulig måte, slik at institusjonen leverer god forskning for å understøtte forskningsbasert undervisning og for å levere forskning til samfunnet som er oppdraget vårt. Det er noe annet enn fusjonsprosessen. Og til fusjonsprosessen så er det slik at det ikke er ment at det skal overføres forskningstid fra dagens NTNU til høyskolene. Det er tvert imot ment at det skal være slik det er. Og så er det sånn at på høyskolene så er det veldig ulikt hvor mye forskningstid de enkelte har. De fleste professorene på høyskolene i dag har 50% forskningstid. Så er det den storpolitiske eller den nasjonalpolitiske diskusjonen som er en tredje element. Jeg er enig med deg at det skal ikke sause sammen, samtidig så blir den politiske debatten altomfattende på dette. Og den debatten er at de, kaller de nye universitetene, synes at de fire tradisjonelle universitetene har alt for raus bevilgning, og noe av det går, og det understøttes av at debatten om forskningstid fra dem tabloidiseres til å være på en måte privat eie til den enkelte professor. Tro meg, det er en het debatt på Stortinget. Jeg har brukt mye tid og energi på å si at på vårt universitet så husholder vi veldig godt med den forskningsressursen, og vi er veldig opptatt av å oppfylle det samfunnsoppdraget. Men det er ikke en politisk selvfølgelighet, og det er ikke, jeg er ikke trygg på hvor vi ender i det. Og jeg tror, ærlig talt, at den beste måten vi kan holde på den europeisk sett rause bevilgningen vi har, er at vi tydeliggjør at vi er opptatt av å husholde med den ressursen for å få mest mulig ut av den. Og jeg tenker at når det gjelder fakultetsorganisering, ja, jeg tror det kommer til å være uenighet om det. Det er også uenighet om vi har en hensiktsmessig fakultetsstruktur i dag. I mandatet til den gruppen som arbeider med det, så har vi bedt om at de skal komme minst to ulike modeller. I det ligger det at vi skal legge opp til at et fremtidig styre som jeg ikke vet hvordan blir sammensatt, altså jeg vet ikke hvem som sitter i et fremtidig styre, det styret skal ha den beslutningen. Og jeg skal prøve å legge frem på en måte som gjør at de har et reelt valg. Og det, jeg tror sikkert, i hvert fall sånn som jeg leser debatten så langt, så er jeg ikke sikker på at det blir enighet om hva den optimale organiseringen vår er. Men det må jo, vi må jo organisere oss på en eller annen måte. Så vi må finne en god struktur for det. Men hvis jeg skal oppsummere, eller skal si en sånn sluttappell, så tenker jeg at jeg tror jeg er sikkert i betydelig mindretall i denne forsamlingen som lar meg motivere av at vi snakker om et samfunnsoppdrag og en oppgave. Jeg synes at det å være med i det samfunnsoppdraget som jeg får lov å være med i som leder på NTNU, det er noe som jeg synes er svært motiverende. Ikke minst når vi har debatter der vi har uenighet som har en felles base på at vi ønsker universitetet vel, vi ønsker å bidra inn til det demokrati vi får lov å være en del av, og vi ønsker å sørge for at fremtidens arbeidsplasser får gode kandidater, at fremtidens behov for gode løsninger i samfunnet får gode ideer til hvordan det kan gjøres. Og det tror jeg, det har ikke jeg hørt noen i denne salen som ikke er på en måte med på det laget. Og da kan vi godt ha oppildnende diskusjoner, for da bringer det oss videre. Og sånn sett så vil jeg igjen si takk til Universitetsaviser som tar sånt initiativ. Ja, først vil jeg jo si tusen takk for at så mange ville komme. Det er jo strålende å se at engasjementet er der. Av og til så synes jeg man må bare tillate seg å provosere litt, og bare provosere tilbake. Og det er litt av også en form for akademisk diskusjon, at det går an å spisse det. Jeg synes ikke man skal bli for personlige, men man kan spisse hva man mener om noen type holdninger eller praksiser. Det mener jeg at man kan tillate seg. For meg så handler det her om verdier. Det handler om hva vi vil at universitetet skal være tuftet på. Og det er en stor diskusjon, men det er den diskusjonen som går over store deler av Europa nå.
Og den må vi forholde oss til, fordi at altså en av de nederlandske forfatterne som er midt oppi det som skjer i Amsterdam, de skrev en artikkel som er ganske god, de lurer på hva løsningen er. Jo, kanskje løsningen ligger å dra til Skandinavia, for der er det enda ikke tapt. Og de har kanskje rett. Jeg sitter og håper at de, og føler også at de har rett. Men at det er noe vi må jobbe for. Og jeg jobber med det hele tiden, hver eneste dag. Så jobber jeg med at studentene skal kunne tenke uavhengig. Det tenker jeg på som en helt naturlig del, i alle fall av mitt fagområde. Det kan hende at ulike fagområder har ulike måter å tenke om det på, men at en grad av uavhengighet preger på en måte et akademisk fagområde, både på læring og forskningssida. Og jeg tenker at det er ekstremt viktig for oss. Og det og, på en måte... Kampen for å byråkratisere og gjøre altså, universitetet mer sexy for næringslivet. Det er ikke viss å ta den kampen. Det er veldig mange som kjemper den kampen. Vi har en kunnskapsminister som står... hvis du leser stortingsmeldingen, så er det tvetydig mye gode formuleringer som er med på den, men det er også noen formuleringer som er litt vel tuftet på at det skal være det som bygger økonomien i fremtiden, det vi holder på med på universitetet i dag. Og da mener jeg at vi som akademiker på universitetet skal være på hugget på det der. For det er ingen andre samfunn som kommer til å være på hugget for å begrense kommersialiseringen av universitetene. Og da mener jeg det er vårt ansvar til å ta det. Og det er derfor jeg mener studentene også bør være mye mer modne for å ta det ansvaret. At ikke bare studentpolitikere skal gå i bresjen, men også hver enkelt menig student kan på en måte kanskje heve stemmen litt. Hvis vi greier å få til fora, for jeg tror forene her, som også Håkon var inne på, er ekstremt viktig. Det fora her var på en måte gledelig å se at folk vil være med, og kanskje kan det indikere at det her må vi få til mer. Men jeg vil bare en sånn sluttoppfordring. Ikke la det her bli et spørsmål om strukturer og lokaliseringer og det ene med det andre. Det må være en verdidebatt. Hva vil vi med universitetet? Hvis vi lar den verdidebatten bare flyte, så har vi tapt uansett hvor vi er lokalisert. Jeg skal bruke noen av de siste gjenlevende oksygenmolekylene i lokalet til å takke hjertelig for alle dere som kom hit i kveld. Så skal jeg si det at dette her blir vi nødt til å ta videre. Jeg vet ikke når, jeg vet ikke hvor, jeg vet ikke akkurat hvordan vi kalibrerer neste debatt, men det blir. Takk til Aksel Tjora, takk til Gunnar Bovim, takk til dere.